Etter år med planer og forberedelser startet ombyggingen av spor og plattform ved Drammen stasjon ved inngangen til påsken. Skinnene ved de tre ytterste sporene mot elva ble kuttet, og korte skinnelengder og sviller ble kjørt vekk. Overbyggene på den ytterste plattformen ble revet, og selve plattformen hugget i biter, gravd opp og kjørt vekk. På kort tid ble hele området ut mot elva totalt forandret, fra en fungerende og velkjent stasjon til en stor anleggsplass. Over den vestlige delen av den nye stasjonen kommer en ny bybru. I dette området er det påkrevet med solid fundamentering. Ståldør med imponerende dimensjoner er slått ned i grunnen av tomt maskineri i en svært hørbar prosess. Stålrørene kommer i håndterbare lengder som blir sveiset sammen etter hvert som de slås ned til fjell. Massene som graves opp fra områder ytterst mot Drammenselva kjøres først til skavmarken, der de sorteres for destruksjon eller senere gjenbruk.